Veldig bra. Da får vi si velkommen til et nytt møte i utvalget for næringsutvikling og drift. Og nå har vi jo blitt vant til å kjøre møtene på denne formen de siste månedene, så det skal nok gå bra i dag også. Det som er litt nytt for oss i utvalget til eventuelle sjåere av opptaket er at vi prøver ut et nytt voteringssystem, så vi kommer til å veksle litt mellom ulike program samtidig som vi går gjennom sakslister. Så vi får bare være litt romslige med hverandre i forhold til kanskje litt ekstra tid og trykking på litt knapper og sånn når det er første gang. Så da skal vi begynne rett og slett på sak 23-21, og da må vi begynne med et lite opprop. Og da er Stian Lavik til stede. Mabel Johansen. Ja. Øyvind Bratshaug. Ja. Liv Hopland van der Koy. Ja. Tormod Skurtreit. Ja. Maja Riise. Ja. Og Yngve Vallake. Ja. Flott, da er vi fulltallige alle møter i dag, og det er kjekt. Vi går rett og slett til sak 23 først, godkjenning av innkalling og saksliste. Og da er saken startet også i møtesystemet vårt. Er det noen som har noen merknader og ønsker ordet til den saken? Det kan jeg ikke se. Da anser vi den for å være enstemmig godkjent. Og da har vi noen orienteringssaker, så jeg foreslår da for utvalget at vi går rett til sak 27 og tar orienteringssakene, siden vi er så heldige å ha med oss en del gjester i dag som skal fortelle oss noen velvalgte ting om viktige temaer. Så hvis det er greit, så går vi i gang med det. Og så kan jeg også opplyse om at Liv Hopland van der Koy har bedt om å få fratre klokka 16. Og det er veldig tenkelig at vi er ferdige til da, men nå er det i hvert fall opplyst om det også. Da går vi til sak 27. Og da har vi en rekke orienteringer som vi kan se. Og jeg har fått et forslag til rekkefølge her som ser veldig fornuftig ut, så da tenker jeg vi skal begynne med å gi ordet til Nordland Næringslag og Baste Tveito, og si litt om næringslivets situasjon i forbindelse med korona, og ikke minst blir vi veldig spent på å høre siste nytt om batterifabrikken. Så vær så god, Baste. Tusen takk for det, Stian, og god dag alle sammen. Jeg skal prøve å holde en orientering da om korona og næringsliv i regionen, en oppdatering på det, og batterifabrikkprospektet som alle har hørt om. Jeg gjør det i motsatt rekkefølge. Jeg skal prøve å gå igjennom det såpass fort at vi får litt tid til spørsmål og dialog også innenfor den rammen jeg har fått på maks 30 minutter. Da skal jeg prøve å dele en presentasjon, og det er fint, Stian, hvis du gir meg en fing når du ser den, for da vet jeg at det funker. Det ser veldig bra ut. Tommel opp, ja. Og da gjør jeg til og med sånn. Ser du den i fullskjerm også? Yes. Vi har altså jobbet sammen, Alver kommune og Austrheim kommune som avsender, i tillegg til en god dugnad med deltakelse fra Industriutvikling Vest og Næringslaget og Grinsport Mongstad blant flere, for å få et ordentlig prospekt av gårde innen fristen, så da var den 28. januar. Det klarte vi. Vi er veldig godt fornøyd med resultatet. Det jeg viser dere i dag er noen hovedpunkter og litt hva denne søknaden eller kandidaturet inneholder fra prospektet. Prospektet er, som er sendt inn, er på totalt 61 sider. Den og er unntatt offentlighet på grunn av tomtepriser med videre.
Men dette som jeg viser dere i dag er deler av den utgaven som er offentlig og som alle kan dele videre. Det hele starter jo med en invitasjon fra de to ordførerne. Og det som er viktig å merke seg, det er det som står i setning nummer to. Mongstad industriområde tilfredsstiller alle kravene i invitasjonen. Det gjør vi faktisk. Og det tror jeg det ikke er alle de andre 81 søkerne som gjør. Det er selvfølgelig noen som vil gjøre det. Men det er viktig, og det steiter vi allerede innledningsvis. Og så dreier jo dette seg om å fortelle til dette konsortiet at dette har vi gjort før. Dette kan vi, og dette evner vi og ønsker vi å gjøre igjen. Vi har også vist selvfølgelig til at vi har jo ikke ramlet inn i en batterifabrikksøknad. Dette er jo helt i samsvar med den analysen som dere kjenner fra Greenspot Mongstad, som viste at batterifabrikk på Mongstad er en av de fem satsingsområdene der vi mener vi har gode konkurransefortrinn. Ta med denne bare for å vise dere hvordan søknaden vi har sendt er bygd opp. Først en innstilling som da tar hovedpunktene og hvorfor vi mener Mongstad er det riktige stedet. Så et kapittel som beskriver lokasjonen og infrastrukturen og hva vi har å tilby der. Litt om Mongstad-regionen i utvidet forstand, altså vårt bo- og arbeidsmarked inkludert de fasilitetene og den kapasiteten vi kan benytte fra Bergen kommune. Hvordan vi i regionen mener vi har referanser om å håndtere en anleggsfase av denne typen størrelse. Og så det lengste kapitlet, som da er detaljdokumentasjonen på at de fire første kapitlene og det vi sier der faktisk er riktig. Når det gjelder kravene, så er det disse fem kravene som er stilt i forespørselen. Tilgjengelig tomt. Vi har altså ferdigregulert areal på 400 dekar som er, skal vise dere detaljene på senere, som i hovedsak eies av Austrheim kommune. Og vi har tilhørende utvidelsesmulighet på over 1000 mål, slik forespørselen ber om. Den siste delen der på 600 mål er under regulering og skal være ferdig regulert i 2021. Vi har gitt spenningsoppgraderingen tilstrekkelig kraft 100 megawatt til den første fasen, under forutsetning av at BKK og Statnett gjør det de egentlig langt på vei har lovet, nemlig å forsere denne oppgraderingen. De sier nå 3-6 år. Og hvis de sier 6 år, så ville det være 2026. Vi vet vel såpass at vi får tilgang på denne kraften før det. Vi har tilgjengelig vann. Og her er det jo gjort et betydelig arbeid av Alvar kommune tidligere. Og vi har også tilleggsmuligheter fra Austrheim, slik at vi tilfredsstiller det som vi kaller med en formidabel kapasitet på vann. Vi har infrastrukturen på plass. Vi har egentlig det meste av tjenestetilbudet allerede på plass, som en sånn fabrikk vil kreve. Og vi har tilgangen på høykompetent arbeidskraft, utdanningsinstitusjonen i Bergen og de relevante klyngene. Dette er på en måte hovedoverskriften på hvorfor vi tilfredsstiller alle kravene. Vi har alliert oss med det vi mener er personer som er meningsberettiget, og plukket ut en del av de. Her vist ved prosjektdirektøren for Aurora-prosjektet, altså den grønne hydrogenfabrikken som vi håper nå blir besluttet i løpet av våren, og fått han til å si noe om hvorfor de valgte Mongstad. Vi har Vidar Salbevik, som er leder av styret i Greenspot Mongstad, som også har kommet med en uttalelse. Det samme har direktøren på TCM og direktøren på Equinor Mongstad.
Dette for å vise at de viktige aktørene står her med åpne armer og ønsker dette initiativet velkommen. Hvor er vi plassert i terrenget? Hvis du ser på det venstre bildet først, så ser dere oppe i venstre hjørne der at dette lilla feltet er skravert. Og for de som er lokalkjente, så er jo dette området på sørsiden av fylkesveien fra dagens industrietablering ved Mongstadkrysset og bakover. Og plukket ut mer detaljert, der ser dere også Keileveien som går inn der, og Kaland Trelast ligger omtrent midt i det blå feltet. Og for de som lurer på om Kaland Trelast synes at dette er stas, så kan det bekrefte at det synes de. Litt mer detaljert om fase 1 og fase 2. Den fase 1 er den ferdigregulerte tomten som Austrheim kommune sitter på. Og fase 2 er den tomten som da Mongstad vekst sitter på, som er på 600 dekar og som er under regulering. Og som da tilfredsstiller det behovet som forespørselen har kommet med. Legg merke til at vi har døpt dette området, fordi det er veldig vanskelig for en utenforstående å skille mellom Mongstad sør og raffineriet og forsyningsbasen. Så vi har gitt dette området her et navn, og det er blitt Mongstad Vest. Vi har også klart å komme opp med en alternativ tomt. Det er nok ikke mange industriområder som klarer å plassere denne batterifabrikken to ganger, men det gjør altså vi. Riktig nok med 400 mål i fase 1, og en 300-400 mål i fase 2, så ikke fullt ut det behovet de har, men det er muligheter for løsning der også. Og som dere ser, så er det plassert som et alternativ 2 med Equinor sin eiendom der skissert i rødt og grønt, og litt, med litt tillegg av enkelt fra litt areal fra Asset Buyout Partners, ifra Myra eiendom og ifra PSV. Men det er et alternativ 2 som er tatt med for å vise dimensjonene og fleksibiliteten og mulighetene i dette industriområdet. Vi har også tatt inn over oss den grønne hydrogenen og det Topeka-prosjektet med nullutslippstransport som da vil gjøres tilgjengelig for en batterifabrikk i området. Det er også spurt etter hvorvidt det er muligheter for bærekraftig transport ut og inn av det foretrukne området. Vi har tatt inn over oss at vi har og er et industriregion, både i Alvor og Austrheim i Nordland, men vi har også tatt inn over oss og dokumentert vårt felles bo- og arbeidsområde med Bergen. Det er viktig å presisere her at mange undrer seg over 2000 arbeidsplasser. Er det 2000 arbeidsplasser i anleggsfase eller 2000 arbeidsplasser i drift, og hvordan forholder dette seg? To viktige poenger å være klar over. Det er 2000 arbeidsplasser i drift. Denne fabrikken må ikke på noen måte sammenlignes med den batterifabrikken vi kjenner fra Bergen på Midtun, som er Corvus sin. Den er i en annen ende av produksjonsprosessen og pakketerer batteriet. Denne fabrikken kan mer sammenlignes med det som skal etableres i Arendal og det som er under etablering i Mo. Vi snakker selve battericellene, dette er metallindustri og arbeidsintensiv, og de 2000 arbeidsplassene er reelle. Fylket har vært frem på, og de har laget et tilleggsprospekt for Vestland fylke, som alle som søker batterifabrikk i Vestland kan benytte seg av. Og det er selvfølgelig også vedlagt vår søknad. Jeg må si at samarbeidet mellom Alvor og Austrheim og oppfølgingen fra Vestland fylke er forbilledlig i denne sammenhengen. Nå er vi virkelig frem på stolen. Vi har også tatt med oss Alvor kommunes referanser
og demonstrerte vilje til å bidra i infrastruktursammenheng med det siste gule stripeprosjektet, hvis vi skal kalle det på Mongstad. En kommune som har gjort dette før, og som er villig til å gjøre det igjen. En tilleggsopplysning. Jeg har laget denne presentasjonen fordi jeg også skal bruke deler av den i formannskapsmøtet i morgen. Men jeg ville oppdatere dere på det som gjelder vindkraft i denne plansjen, og ta den med. Dere husker disse fire vindmøllene som har stått her. Det er nå sånn at i tillegg til det som dere har hørt om på batterifabrikken, så har også Hydro også tatt kontakt med Alva kommune for å ha noen følere ut for hvordan et eventuelt initiativ fra Hydro for å realisere vindparken i industriområdet vil bli mottatt politisk. Og Hydro har en konkret plan om å sette i gang vindkraftproduksjon i Norge, men de er jo selvfølgelig avhengige av at de gjør dette på et sted de blir ønsket velkommen. Da skal jeg hoppe videre. Jeg tror vi tar det i samme renne hvis ikke Stian protesterer. Status næringsliv. Så kan jeg, han sier ja, tror jeg. Når det gjelder status, så er det sånn at naturlig nok, basert på det som skjedde i landet med bølge 2 og muterte virus, så økte arbeidsledigheten i Nordland og er nå samlet på 3,1%. Og som tidligere så ligger vi med litt luft i forhold til landet som ligger på 4,4. Vi har jo, slik vi har diskutert før, følger jo stort sett arbeidsledighetskurven i resten av landet, men vi ligger heldigvis litt på godsiden hele tiden. Helt ledige i Nordland, 708, og det har økt med 100 siden 31.12. Så januar har ikke vært noen god måned. Det er en del sesongvariasjoner i tillegg, som NAV påpeker, mens smitteverntiltakene i begynnelsen av januar har også hatt stor betydning ved at det utløser flere permitterte enn det vi hadde før jul. Ser vi på kurven, så ser dere jo at vi har hatt en fantastisk recovery etter 12. mars, men at vi fikk oss en smell nå i januar. Og det reflekterer jo også i kurvene for både landet totalt og for Vestland. Her ser dere prosenttallene igjen presentert, og med tallene 708 helt ledige per 31. i første. Hvis vi ser på hvordan Alva står seg i sammenligning med de øvrige nordlandskommunene, så er det jo sånn at Alva står seg egentlig ganske bra med omtrent treff på snitt, 3,2%. Det er Modalen og Austrheim som har den høyeste ledigheten i regionen. Hvis du da ser på mottak av dagpenger, så er det altså sånn at det er 246 permitterte i Alvar. Og bare en liten nedgang siden desember, og her er det litt vanskelig å sammenligne tallene, for når det gjelder permitterte, så går det også opp mot helt ledige, altså de som også er delvis permitterte. Men overskriften her, ja, vi har hatt en veldig god trend helt siden april, og vi fikk smellen, da det har kommet flere og flere tilbake igjen, men vi fikk oss nå et tilbakeslag i januar, naturlig nok, gitt situasjon. Samtidig er det viktig å være klar over at det er betydelige stillinger utlyst i regionen. Slik at en viss forsinkelse i denne omsetningen her, må vi nok regne med, og kanskje er ikke situasjonen så kritisk på litt lengre sikt som den siste måneden kan tyde på.
Vi har hele 149 utlyste stillinger innenfor helse og sosial, og 42 stillinger innenfor håndverk og industri. Det er Nordland som helhet. Det var vel det jeg hadde tenkt å si noe om. Da sier jeg tusen takk for det, Baste. Og så ber jeg om at hvis noen ønsker å be om ordet, så går jeg inn og gjør det i det nye systemet vårt, sånn at vi får det inn på talerlista der. Så åpner vi for spørsmål og innspill. Da sier jeg vær så god til Øyvind Batshaug først. Du må skru på mikrofonen din, tror jeg. Yes, beklager denne med lyden, men da er vi altså på. Men i alle fall, supert, Baste. Dette her var skikkelig flott prestasjon, ryddig, oversiktlig, og ser ut som vi har en veldig god søknad på gang. Det som jeg lurer på da, når noen fristen er gått ut, hvilket oppfølgingsapparat, førstelinjen, hvem er det, og i tilfelle er det tydelig og klart, slik at vi ikke ender opp i en situasjon der, og nå er det kanskje litt flåset der, men hvis det skulle komme en telefon, så har 2:55 en fredag, at ikke det på en måte går ut i kålen en eller annen plassen. Kan du si noe om det? Ja, jeg vet ikke hvor fornøyd dere blir med svaret, men det enkle svaret på det er jo at det er to kontaktpersoner, og bare to. Det er Børge Brundtland og undertegnede, og det er flashet tilstrekkelig mange steder i denne, at det er vi som kanaliserer alle henvendelser som kommer fra konsortiet og sørger for at det blir svart fra riktig sted og i nødvendig hastighet. Veldig bra. Det er jeg slår meg til ro med det. Jeg hadde ett spørsmål til, så gikk dette med Hydro. Nå har jo på en måte sikkert vært mange som har markert dette med vindkraft til fjells. Det har vi ikke slått så godt an. Hvilket signal er det dekning for å si til Hydro utifra ståa sånn som det er nå? Hva opplever du, og hva opplever vi egentlig som er den jevne oppfattelsen om vindkraft så langt? Oppfatningen min er at det ikke er noe, altså det er, for å begynne i en annen ende, også næringslaget er imot vindkraft i fjellene våre. Vi klarer ikke å forstå at det skal være nødvendig for å løse de utfordringene vi har. Sånn at der er vi på en måte på linje med den politiske oppfatningen. Når det gjelder vindkraft i industriområder, så er vi jo på motsatt holdning. Det mener vi er fornuftig. Det er fortetting, og den grønne kraften er en knapphetsressurs. Vår oppfatning er også at det ikke er noe politisk motstand mot dette i særlig grad. Men det er jo nettopp derfor vi tar denne, i tillegg til at vi nå har hatt kontakt med rådmann og ordfører sammen med Hydro og hatt møter, så ønsker vi jo å gå til formannskapet for å ha en dialog rundt hvordan dette her ser ut. For det er klart, dersom det er veldig mange som ikke ønsker vindkraft, selv i industriområdene våre, så får vi ikke det til Nordland. Fordi disse selskapene vi snakker om er jo det vi kan kalle for blue chip-selskaper. Altså her, Hydro ønsker jo bare å investere i det vi kan kalle for bærekraftig industriproduksjon. Og det å trykke gjennom en etablering som det er stor motstand mot, er nok ikke aktuelt opp mot omdømmet de er. Så derfor denne avklaringen. Det neste vil jo være, hvis Hydro føler seg velkommen, så er jo det konsesjonssøknad som er det neste. Ok. Takk. Da kan ikke jeg se at det er flere som har tegner seg på talerlista, men vi skal nå gi sjansen til å få det til, hvis det er noen som ønsker flere spørsmål. Jeg har et spørsmål, hvis jeg kan ta det på direkten. Vær så god. Mabel, det jeg lurer på, det er hvem er det som er våre konkurrenter her på denne batterifabrikken?
Du var jo innom Mo Industripark. Og det høres jo ut så at de, selv om at finansieringen var jo litt sånn, men at de er ganske på da. Men, ja, altså når det gjelder Mo Industripark, så har de et annet initiativ som er kommet lenger, som heter Freier. Sånn at de er nok antagelig ikke en del av denne søknaden. Men for å ta det litt sånn lokalt først, næringslaget heier jo på to alternativer til. Det ene heter Sløvåg, og det andre heter Skipavika. Vi har jo et regional tilnærming til dette. Og begge de industriområdene er verdige konkurrenter, for å si det sånn. Hvis vi ser ut over Nordhordland, så er det jo slik at Lyseparken i Os er søker, uten at jeg skal vurdere det kandidaturet. Der finnes i midlertid også Lista har lagt søknad inn. De har tilgang på areal og kraft, og så kan man jo se at kanskje utfordringen rundt arbeidsmarkedet er noe større. I alle fall de av oss som har flyttet til Lista de siste 20 årene vet at det er ikke så tett med hus der. Og så finnes der en god kandidat i teamet på Jæren, som har et fornuftig arbeidsmarked. Der er en 4-5 alternativer for Trøndelag, som jeg ikke kjenner alle detaljene i. Konklusjon. Det er klart at der er mange gode konkurrenter. Og der er også mange konkurrenter som åpenbart ikke vil nå frem i dette. Sånn at prosessen videre, den er jo slik at vi først skal ned til 10-15 kandidater, så de skal sortere vekk de som åpenbart ikke har konkurransekraft. Og vi har ikke fått noe tidsplan på når det skal være ferdig. Men det er vel grunn til å anta at det skal skje i løpet av de nærmeste månedene. Og så skal man derifra og ned til en 2-3 før man da bestemmer seg. Og gitt at Statnett og BKK Nett klarer å komme i mål med å skape tiltro og tillit til denne kraftproblematikken, det jobber de svært godt med, altså. Og jeg har en veldig god følelse på at det lar seg løse. Så er denne søknaden etter min vurdering sterk. Men det er flere sterke. Siste kommentar er at dette er ikke den siste batterifabrikken som kommer til å henvende seg til oss. Det er heller ikke det er heller ikke det eneste store industriinitiativet som er i dialog med Mongstad om dagen. Sånn at det arbeidet som nå er gjort med å lage et ordentlig prospekt av det vi kan stille opp med på Mongstad, vil vi få betydelig gjenbruk av bare det nærmeste året. Statistisk har vi da 1/82 sjans, men jeg vurderer den til å være atskillig høyere enn det. Takk for det. Det er utvilsomt en veldig spennende prosess vi står oppe i. Og det er veldig godt å se det arbeidet som har vært utført. Nå har jeg fått følt det litt fra sidelinja, og det har jo vært, det er jo som du peker på, det har vært, man har kastet seg rundt og virkelig gått inn i dette her og levert en førsteklasses søknad, så jeg tror det skal være noen av de beste mulighetene vi kan ha til å få dette til. Har du mulighet med et spørsmål til, eller? Vær så god, Øyvind Bartshaug. I det rese som nå foregår, da, så kan det jo hende at du får behov for å hanke inn både det ene og det andre fra det politiske. Så spørsmålet er om du trenger noen sånne her hotline-funksjoner rundt omkring, eller er de allerede etablert? Ja, det vi har gjort da, det er at vi har etablert hotline-linjen, for å kalle det, til begge ordførerne. Fordi de må jo da gjøre det nødvendige, hvis det skulle være noe som er politisk tvil om, så må jo de hanke inn det. Og så er jo Hogne Haugsdal i Alver kommune på en måte koblet på som den kommunale prosjektlederen på vegne av både Alver og Austrheim. Og det at vi har så få, og at de er tilgjengelige for oss, det gjør det veldig mye enklere å respondere hurtig.
Og jeg må igjen må jeg si at det politiske miljøet har opptrådt helt forbilledlig her. Fordi de har forstått at her er det ikke de som setter timeplan. Her er det noen andre som setter timeplan, og så gjelder det bare å tilfredsstille hvordan det skal gjøres. Og sånn har de opptrådt, altså. Det har ikke stått på... Vi har hatt møter både kveld og helg og en med den andre på for dette i havn, og alle har stilt opp. Flott. Veldig bra. Betryggende. Hvis jeg skal si noe avslutningsvis, så er det det at det er viktig å huske på følgende. Dette er ikke 2000 nye arbeidsplasser. Dette er 2000 arbeidsplasser vi sårt trenger. Det som ingen klarer å spå om, og så kanskje den scenarioanalysen som kommer om noen uker vil gi oss svaret på, det er hvor fort vi trenger disse 2000. For å opprettholde den sysselsettingen vi har, og kanskje få til noe vekst. Det er veldig viktig å ha med seg at dette er noe vi har behov for. Og får vi ikke denne, så trenger vi noe annet. Takk. Takk for det. Et godt perspektiv å ha med seg på slutten, for det er flere ting som henger sammen i dette bildet, åpenbart. Og det skal bli veldig spennende å se den scenarioanalysen også, når den er ferdig. Og vi regner med at vi får den framlagt da, i ulike fora. Da kan jeg ikke se flere som har bedt om ordet til det, så da tror jeg sier tusen takk, Barste. Og så har jeg et lite spørsmål på vegne av utvalget før du drar, og det er jo i forhold til, nå er jo utvalget her også invitert til redegjørelsen som formannskapet skal ha i morgen. Er den vesentlig forskjellig, eller er det det samme som kommer til å bli lagt frem da? Jeg spør rett og slett bare med tanke på at utvalget skal vite hva man skal tenke om det. Når det gjelder den prestasjonen i morgen, så kommer den til å være veldig mye lik, men den kommer til å dvele litt mer ved andre muligheter. Altså i tillegg til Hydro, så kommer jeg også til å snakke litt med hva annet er det vi kan se for oss som er mulighet for å lande. Og det er også gitt en litt mer romslig tidsramme. For dette for å kunne sette dette med vindkraft inn i et perspektiv for formannskapet. Men ellers er det samme presentasjonen, hvis dere la merke til, så heter den faktisk formannskap 4. februar. Så, ja. Ja, men takk for det. Det er greit å vite. Hjertelig takk. Ha det bra. Ha det bra, ja. Da går vi videre til neste orientering. Og det er interkommunal plan for sjøområder i Nordhordland, utkast til planprogram. Det er Kristin Nomdal. Vær så god. Hei. Jeg skal bare dele. Kristin Nomdal heter jeg og skal presentere en interessant plan som jeg jobber med i Nordhordland. Et øyeblikk så skal jeg dele her. Hallo, nå ser du presentasjonen. Det gjør vi. Flott. Ja, jeg skal altså snakke om interkommunal plan for sjøareal i Nordhordland, og det arbeidet har startet opp, og jeg er leder i arbeidsgruppen. Det er en plan som gjaldt 8 kommuner, og det er jo ganske... Det er ikke så ofte man går i gang med så store planområder. Det er jo veldig stort arealmessig, men det er et veldig interessant prosjekt som jeg skal komme videre inn på. Hører du meg godt, eller? Vi hører det klart og tydelig. Spørsmålet er jo hvorfor skal jeg gå i gang med et sånt stort planarbeid som er både ressurskrevende og kostnadskrevende? Og det er en viktig grunn for det. Det ene er jo den kanskje klisjeen om at man kjenner ikke kommunegrenser i sjøen, men det gjør en jo faktisk ikke. Og så er det ganske mange kryssende interesser i fjordsystemet vårt. Og det handler jo både om friluftsliv, næring, fiske, samferdsel. Vi har jo villaks og sjøørretstamme her, og ikke minst marine verneområder. Og så jobber vi ut fra bærekraftsmålene også i dette planarbeidet her, og da er det et viktig
punkt som heter at vi skal prøve å samarbeide for å nå målene for et bærekraftig liv i havet. Og det jeg har skrevet allerede nå, at det er rasjonelt å gjøre dette sammen, men det er også krevende. Litt sånn i forhold til organisering. Vi er jo, som jeg sa, 8 kommuner som er med, og Vaksdal er vel den kommunen som kom med nå siden sist gang vi hadde en presentasjon om dette her i de ulike utvalgene, og det er vi veldig glad for. For det tilhører jo fjordsystemet innerst i Osterfjorden, og da handler det om Feie ytterst i havet og helt inn til Modalen og Osterøy. Så det er ganske sånn ulikt både landskap og fjordsystem. Så er det et interkommunalt planutvalg som styrer denne prosessen. Og det er arealplan og miljø i Alver kommune som er styringsgruppa. Samtidig så har vi allerede nå fått på plass en referansegruppe, og det er ganske viktig, fordi at dette arbeidet er veldig avhengig av statlig og regionalt nivå. Det er mange aktører som er inne her, og som må være medspillere når vi skal få i gang dette arbeidet. Og det har vi erfart nå. Foreløpig så har vi fått til et godt samarbeid. Og så, hva er egentlig et interkommunalt plansamarbeid? Det er ikke så veldig ofte en gjør dette grepet i Norge generelt. Det er en del planer en har gjort det på, men Troms er vel kanskje de som har gjort dette når det gjelder hav, eller så er det kanskje i forhold til veier, store veianlegg, som gjør en sånn grep. Men det som er her er at kommunene har delegert myndighet til et interkommunalt planutvalg, som består av det vel flest ordførere i de ulike kommunene, og så er det Malin fra arealplan og miljø. For det er gjerne formannskapet som er den planutvalget i de mindre kommunene. Så det er de som egentlig styrer denne prosessen. Og så består det av en arbeidsgruppe der jeg da er leier. Det er planleggere rundt i de ulike kommunene som sitter i den gruppen. Og da, jeg tenker det er litt poeng å løfte akkurat dette her, for det er litt sånn hvordan denne prosessen er. Det som er at dette planutvalget, de har faktisk fått delegert myndighet til å legge planprogrammet ut på høring. Så det vil ikke være arealplan og miljø som gjør den formelle beslutningen om det, men det er selvfølgelig kommunene viktige medspillere i dette arbeidet. Og det er derfor vi har en sånn runde nå der vi skal presentere dette arbeidet både i formannskapet, arealplan og miljø, som får en da kanskje mer grundig presentasjon, også i næringsutvalget. Det endelige planvedtaket av selve planen, det skal gjøres i hver kommune. Jeg pleier ofte å si det i mange sammenhenger, men her tror jeg det blir særlig viktig at planprogrammet vil være styringsverktøy i dette arbeidet. Og det er det planprogrammet som nå en har fått til en sånn foreløpig uttalelse til i kommunene, og så blir det da formelt sendt ut av det interkommunale planutvalget. Men dette planprogrammet har vi jobbet ganske godt med, og det er ganske viktig at vi er tydelige i planprogrammet på hva vi skal planlegge for. Det interkommunale planutvalget, de skal få denne planen ut på høring nå i mars. Og så er det målet at det planprogrammet skal bli vedtatt i juni 2021. Og så til slutt så ønsker jeg, og jeg jobber ganske intensivt med dette nå, at vi skal få plan til endelig godkjenning før neste kommunestyreperiode. Jeg sa det med referansegrupper. For det har jeg lyst til å ta litt fram her nå. Vi har allerede fått til en referansegruppe som består av fylkeskommunerepresentanter derfra, både for areal og næring. Og her vil jeg jo, nå er det jo næringsutvalget, men jeg vil peke på at det er særlig viktig at næring er med i denne prosessen. For det handler både om vern og bruk av sjøareal. Og fylkeskommunene er med her, fylkesmannen er med, både for miljø og areal, Kystverket, Mattilsynet, og Havforskningsinstituttet har vært inn også. Og de er veldig, Havforskningsinstituttet er veldig, synes at dette er et veldig godt prosjekt, og de er veldig på med å gi oss kunnskapsgrunnlag. Det har allerede vært et miniseminar der de har presentert en scenarioanalyse som de har begynt å jobbe med nå, som kan bli relevant for oss. Og så er det sånn, hvordan skal vi da drive medvirkning i dette arbeidet? Sant? Det er
medvirkning er jo utfordrende for kanskje i vanlige planprosesser, men det kan være enda mer utfordrende når en har en sånn interkommunal planprosess. Det som vi i hvert fall har vært tydelig på er at vi må ha lokale medvirkningsprosesser i arbeidet. Og vi ønsker også å etablere egne innspillsgrupper knyttet til friluftsliv, turisme, fiskeri, og så også egne møter med marinnæring. Det har allerede vært en informasjonsmøte med Nordland Næringslag, der en har diskutert litt grann hvordan vi skal jobbe med planen. Men vi ønsker også å ha et nytt møte med de nå, for de vil være en veldig viktig aktør i dette arbeidet. Planen den vil jo da gjelde i sjøen, som jeg var inne på tidligere. Men det er ganske mange sånne områder knytt til områder rett ut forbi land. For eksempel der det gjelder skipstrafikk. Det er mye skipstrafikk i, mellom andre i Fensfjorden. Vi skal jo i planen diskutere både ferdsel og farled, havn, akvakultur, fiske. Og så er det noen særlige områder som vi ser på da, og det er mellom annet vindmøller. Nå var jo Baste Tveiter inne på det tidligere i et helt annet perspektiv, men Feie kommune har meldt inn at de ønsker særlig at vi skal se på vindmøller rett ut forbi kysten, altså ikke på havet, men fastmontert. Det er også løftet fram i planprogrammet. Fra Alver kommune så er ikke det spesielle tema som er løftet fram i planprogrammet at vi skal se på, men vi har jo selvfølgelig med oss dette med areal for akvakultur, som har vært en problemstilling i tidligere Meland kommune. Ja. Det var egentlig det jeg hadde. Beklager, der var det vanskelig å få fram unmute-knappen. Takk skal du ha, Kristin. Dette var jo en veldig god orientering. Jeg ser på talerlista her. Jeg har meldt meg selv. Hvis det er andre som ber om ordet, så er det bare å melde seg. Jeg vil begynne med å si at jeg er veldig glad for at denne prosessen nå er kommet godt på sporet. Og den har jo også et annet bakteppe som ikke nødvendigvis bare var like lystelig hele veien. Vi vet jo at havbruksnæringen har fått veldig strenge forskrifter fra nasjonalt hold og har fått en del utfordringer knyttet til areal. Og det var jo ganske klar beskjed fra det som nå er statsforvalteren, og da var fylkesmannen, om at denne planen måtte på plass for at den skulle få lov å utvikle og endre driftsforholdene også for havbruksnæringen. Så det er veldig, veldig bra at denne prosessen nå er kommet så godt på sporet, og så vil jeg samtidig peke på det samme som du var inne på, viktigheten av at næringen blir tydelig involvert i hele prosessen, for der er det både evne og vilje til å drive bærekraftig og utvikle næringen videre fremover, både underveis med mellombelse løsninger før planen er klar, men ikke minst når planen er ferdig. Så det var vel kanskje mer en kommentar enn et spørsmål, men et lite innspill der. Da har Yngve Vallaker bedt om ordet, vær så god. Ja, nei, jeg også hadde et spørsmål da, angående disse her Viking Aqua var vel søkt ute i Landsvik for noen år siden. Om det er noe nytt i den saken. Jeg vet de har sendt inn en klage, eller kommunen valgte vel å og klage en avgjørelse inn til departementet, om det har skjedd noe der, om det kom noe svar, eller om det er dette de venter på, at dette må gjøres ferdig, denne her planleggingen her, reguleringen. Skal jeg svare etter hvert, eller hvordan vil du ha det, Stian? Ja, vær så god, det er helt fint. Når det gjelder det spørsmålet ditt i forhold til Landsvik, så er den som nå er kommunedelplan for Meland, som var tidligere kommuneplan for Meland, den ligger inne hos departementet for endelig avgjørelse knytt til areal, altså havbruk. Så vi har ikke fått noe videre svar for de, hvordan de vil håndtere det. Men det arbeidet som er gjort når vi gjorde den jobben i Meland, det vil være en del av dette arbeidet også. Kanskje litt utydelig formulert, men altså
det ikke, vi vil fortsatt ta med oss de vurderingene som var gjort i Mæland den gangen, og ta det inn i dette planarbeidet som vi jobber med nå. Men departementet har den planen til behandling. Nå kunne jeg ikke trykke noe her, Stian. Nei. På, men kan jeg bare... Vær så god. Nei, for det er jo viktig at det ikke går for lang tid, sånn at vi mister de mulighetene for de arbeidsplassene da, at de går til andre kommuner. Takk. Sånn. Det var visst litt utfordringer med Teams å finne den mute-knappen her. Beklager deg. Vær så god, Mabel Johansen. Ja, det jeg lurte litt på her, det er jo at det er, du sa jo det her nå at det her er det blir et krevende planarbeid, antageligvis. I alle fall, jeg mener jo at det kanskje blir et krevende planarbeid. Det er jo mange interessenter her, og det er brennbare tema. Så jeg synes jo at det er veldig bra at Havforskningsinstituttet er med. Det er kjempebra at dere har fått de på i landet her. Og sett i forhold til at Nordhordland er vel rødt i forhold til oppdrettsnæringen, er ikke det? Ja. Jo. Så lurer jeg jo på om du kan si noe om den fremdriftsplanen. Altså, det er jo sikkert mange konflikt, altså interessenter i konflikt. Da. Sånn at, tror du at den tidsplanen holder? Jeg kan bare få si såpass masse at ja, det sa jeg ikke. Regionrådet, det er de som styrer den prosessen, altså som holder i det da, og gjør en veldig god jobb der. Og så har vi ressurser, planressurser ut som vi har kjøpt fri fra Alver kommune, som har satt ressurser inn på det, dette arbeidet. Så det er viktig for oss å få prioritert det litt, og med grunn av den planen som ligger inne hos KMD nå, som vi ønsker å få en avklaring på, og det med næringen som ønsker en avklaring på sine områder. Det som er, og så er vi også veldig tydelige på at vi har den dialogen, åpne dialogen med fylkesmannen tidlig i prosessen. For det som er viktig for oss, det er at kanskje det kan være areal som må slå sammen og bli større, og så kan det være areal, altså nå er på akvakultur konkret, som må tas vekk, men at den kan få muligheten til å drive mer miljøvennlig inn forbi de områdene som den har. For sånn som planene er i dag, så er det en sånn små frimerke areal på akvakultur, og det blir for vanskelig for de å drive, fordi de må søke om dispensasjon med en gang de kommer ut forbi området. Så det har i hvert fall vært en sånn tidig dialog med næringen om at det er viktig for de da. Jeg tror det er veldig viktig for oss å ha den dialogen med næringen for å få det kunnskapen som de faktisk sitter på disse områdene. Og det har vi, og i tillegg så er vi også glad for det Havforskningsinstituttet som nå faktisk skal jobbe med en sånn analyse på akvakultur og mot dette til et rødt område som de har fått en bestilling fra staten, som skal være klar i august. Så den vil bety noe for vårt arbeid. Så vi kommer litt lenger i prosessen, så kommer vi gjerne tilbake igjen, kanskje sammen med forskningen, for å orientere mer detaljert på dette. Så jeg kan ikke gi deg et sånt klart svar, men det jeg kan si er at det er viktig for oss å få dette her, å få denne planen vedtatt, og få en helskapelig plan for området. Jeg føler også at det er viktig for fylkesmannen og fylkeskommunen. Jeg vet de har brukt lang tid på tilsvarende planer i Sunnhordland-regionen, men vi ønsker i hvert fall å prøve å få gjort dette så effektivt som vi kan. Og jeg føler meg på lag med regionalt og statlig nivå med det målet nå. Men konflikter vil det bli, uten tvil. Det vil bli konflikter i forhold til både innbyggere, mest sannsynlig, og i forhold til regionalt og statlig nivå, og særlig det siste. Men det er i hvert fall viktig at vi får det opp nå, tidlig på bordet.
Da tegner jeg meg selv til replikk her til Mabel, og det er jo et perspektiv som kom fram tidlig i prosessen. Vi hadde jo, næringsutvalget her tok jo faktisk et initiativ til et møte med næringen før planarbeidet startet, der en løftet litt av disse problemstillingene, og en av utfordringene var jo at mange av de aktørene som er i fjorden i dag ønsker å drive mer bærekraftig, og for å få det til så trenger en større areal. Og det er på en måte en av de tingene som er vanskelig når det statlige nivået har da sagt tydelig at det er ikke aktuelt å gi dispensasjoner til. Så på en måte en er litt hindret fra å ta en del av de stegene en kunne tatt for å få gjort dette mer bærekraftig i mellomtida mens en venter på planen. Og det er også en del av noe av det jeg tenker må være søkelyset gjennom prosessen, at en ikke nødvendigvis bare skal se alle svarene i enden av tunnelen, men at en kanskje må se på, går det an å ta noen steg på kort sikt underveis. Ønsker du svareplikk, Mabel? Ja, nei, altså det som jeg tenker på er jo, på det dere sier, altså, så er jo, altså, det er jo det der med at det er ganske rødt her i Nordhordland. Og hvis du sammenligner med Rogaland og det området, hvis du går lenger nede, så er det jo ikke, der er det jo ikke rødt. Der er det jo faktisk ganske positivt, altså. Sånn at jeg tror nok, ja, jeg bare ser for meg at de diskusjonene og konfliktene kommer til å være ganske, ganske krevende å håndtere. Og derfor jeg stilte spørsmål om tidsplanen, altså. Det var det. Takk for det. Da er det Liv Hopland fra Nakoi, vær så god. Her hadde vi problemer å få mikrofonen på. Jeg bemerker meg i den Lars planforslaget at det stod digital dialog, og så stod det webinar der. Jeg håper at de webinarene som er, det er jo stort sett i arbeidstiden på til folk, at de kan lagre sånn at det kan være tilgjengelig for interesserte folk å se etter arbeidstid. Det skal vi ta med oss. Jeg kan si at det er litt i forhold til koronasituasjonen også, jeg har skrevet i forhold til det med medvirkning. Vi ønsker jo og håper jo at vi kan ha noen møter fysisk og særlig med næringen og utover, litt utover våren da, og sommeren. Men det vil helt klart bli en del digitale møter. Men det skal vi ta med oss. Da kan ikke jeg se at det er andre som har bedt om ordet til den orienteringen. Så da tror jeg vi sier tusen takk til deg, Kristin. Det var en veldig god og fyldig orientering. Og lykke til med det krevende, men viktige arbeidet. Og så setter vi veldig pris på fremtidige orienteringer også. Takk for det. Ha det. Ha det. Da har vi orienteringssak om droneprosjektet. Kjetil Spurkeland og Rune Eikeland, henholdsvis fra Alva kommune og GC Labs. Og det er jo en sak som vi også skal komme tilbake til, men nå får vi en orientering her først. Vær så god. Takk for det, Stian. Hører det oss godt, eller? Mm. Hører fint. Ja. Da skal jeg dele skjermen min her. Presenterer meg først. Jeg heter Kjetil Spurkeland, tjenesteleder for drift og vedlikehold, og med meg her på andre siden av bordet har jeg da Rune Eikeland fra Virtual Labs. Da regner jeg med at jeg ser skjermen min. Det gjør vi. Er den på plass? Ser det skjermen? Vi ser skjermen fint. Ja, flott. Nei, men da begynner jeg. Ja, først vil jeg takke for muligheten å orientere litt om droneprosjektet. Det er jo et ganske spennende og på mange måter ambisiøst prosjekt som gir oss mye, mye innovasjon. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt innledningsvis om hva vi har gjort i prosjektet og litt om hva planene videre i 2021. Da vil jeg ta først litt om 2020 og da vi har drevet litt på med å utvikle der, og så tar jeg litt om de planene som eventuelt ligger nå for 2021. Rune er med meg her og supplerer litt underveis, og så regner vi at det har vært gjerne litt spørsmål på slutten. Ja, hvis vi
begynner da å ta noe konkrete døme på det vi har gjort. Det har jo vært et prosjekt som kom litt senere i gang, eller hva vi håpte, av flere grunner. Det har også vært mye diskusjoner og områder som på en måte dette her kan være interessant for. Og så er det jo nå på en måte drift og vedlikehold under teknisk forvaltning og drift. Vi har på en måte holdt litt trykk på dette prosjektet, for det var der på en måte vi kanskje så de største verdiene. Men underveis så ser vi at det er mye paralleller her og mye knutepunkt, så vi skal snakke litt om det også. Også en liten påminning om at målet med et innovasjonsprosjekt, det er jo å spare kostnader. Det er å arbeide mer målrettet og effektivt. Og det er å øke kvaliteten. Det er liksom hovedessensen i et innovasjonsprosjekt. Så tenkte jeg skulle vise noe døme på direkte kostnadseffektive ting vi har sett allerede i prosjektet, og være litt spesifikk på de tingene der. Her viser jeg egentlig et område som, hvis vi går tilbake igjen til før kommunesammenslåing, var snakk om å gjøre store endringer på. Det er Nogardshaugen ved siden til Rema 1000, der en i en tidlig fase ble fortalt, i hvert fall for mitt vedkommende som var ny den gangen, ble fortalt at dette her var rivingsprosjekt. Og det var jo selvfølgelig da vurdert og sett på i flere omganger, og vi fant ut at vi skal utfordre litt den saken der, så vi gikk litt i gang med å bruke droneprosjektet til en annen type kartlegging enn en tradisjonell kartlegging som foregår visuelt og ved tømrere og den biten der, og gjorde en del observasjoner der borte. Da det ser her nå er at når vi flyger eller skaffer disse datafangsterne, som vi kaller, så klarer vi allerede å få ut masse av den fangsten. Vi lager 3D-modeller der vi kan målsette, vi kan på en måte hente ut nøyaktige data på bygningsstruktur som lengde, høyde og så videre. Og dette verktøyet kan brukes, ja, om det er snakk om endringer av bygget, om det er snakk om vedlikehold av bygget, som et planleggingsverktøy. I en tidlig fase var det sagt at takfasaden på disse tre kommunale store bygna her, leilighetsbygna, de var dårlig og måtte skiftes. Og det er klart at så store volym og så store flater er kostnadsdyrt å skifte og krever mye både ressurser og tid. Jeg gikk vel så langt at jeg utfordret dem og sa at ja, hvordan vet vi at takene er så dårlige at ikke de gjør jobben lenger? Og det er jo i den normale verden ikke lett å se gjennom tak, men da har droneteknologien et verktøy som heter infrarøde kamera, som gjør at vi har muligheten til å se både på fuktinntrengning, varmetap, med flere faktorer. Vi gjorde en nøye vurdering der borte. Vi kartla dette her med drone. Vi meldte tilbake igjen i prosjektet at det vi kunne se veldig fort av bildene våre var at det taket det gjorde fremdeles jobben sin. Det var tett, og det var ikke noe store skader på isolasjon og de tingene. Det også gjorde vi videre på fasaden, på bygget, på kledning og så videre, for der var det en del råteskader, det var en del fukt, så de også mente stamte i for taket. Med andre ord vanninntrengning i takfasaden, så førte til at det har vært et større renoveringsprosjekt dette. Det vi så videre da, her er det bare for å vise litt den modelleringen og hva vi kan hente ut av den for å begynne, altså si anbudsarbeid, så kan vi lage mye mer nøyaktig anbudsdokumentasjon med å bruke disse modellene, blant annet med å rekne nøyaktige areal, nøyaktige mengde, vindu, døre og så videre. Vi sammenlignet normal pris på en enebolig, hva det ville koste å skifte tak på det. Den omrekner vi til disse tre bygna her. Og vi så veldig fort at skal det skiftes kun takfasade på disse bygna, så vil det være en kostnad på ca. 1,5 millioner.
Når vi var gjort den øvelsen, så kunne vi melde tilbake igjen at det er ikke nødvendig å ta de takene nå. De kan ligge i flere år til. De kan gjerne ligge både 4 og 5 år gjerne lengre. Men per definisjon så er det ikke her utfordringen var. Vi gjorde en litt videre utvidning der vi så selvfølgelig på hva andre skader kan vi finne her. Og her viser vi døme på området på de bygner som var veldig bra og ikke trengte noe ja, videre, hva skal jeg si, synfaring eller undersøkelse. Men vi så også at det var en del flater, helt riktig, så den synfaringsgjengen innenfor både tømmerrådet var observert. De fanget også droner opp, og vi kunne se hvor fort skadene var, og vi kunne finne plasseringen av dem på bygningsfasaden. Videre så kunne vi også bruke dette verktøyet da, til å finne ut at nei, det var ikke snakk om taklekkasje her, det var snakk om dreneringsfeil, der vanninntrengingen lå som en feilkonstruksjon på bygningsmassen, og problemet satt en helt annen plass. Dette prosjektet i helhet har ført at vi har hatt mye mindre arbeid, mye mindre utførelse med det, enn hva som var starten på diskusjonen rundt det. Så en stor gevinst allerede i en tidlig fase. Vi utvider prosjektet med å gjøre det litt spennstig, for vi tenkte som så at hva andre bruksområder innenfor drift og vedlikehold er det vi bruker mye tid og krefter på? Og vi bruker mye tid og krefter på lekkasjesøk på vanndistribueringsnettet vårt. Det foregår i dag på en litt spesiell måte. Det er sånn at vi sender ut våre driftsoperatører og driver da med lytting, altså rett og slett de går rundt i terrenget og lytter seg fram til lekkasjene. Vi tenkte litt spenstigere, og så tenkte vi hvis vi flyger et sånt stekk, og det er ganske store avstander vi snakker om her, med infrarøde sensorer og ser hva vi kan pitche ut av det, så har vi en sterk mistanke, eller ikke bare sterk, men vi hadde en veldig god plan om at vi kunne hente opp vannlekkasjer. Så det vi ser her, som jeg viser nå, det er ute på radioveien, det er her ligger vår vannføringslinje utover denne veien her, og området med lekkasje som ligger tett til vei i den biten her, det pitcher de infrarøde sensorene veldig godt opp, det vil si vi kunne finne den lekkasjen mye hurtigere og mye kostnadseffektivere enn tidligere. Nå er det jo viktig å si at det er en del ting som skal være på plass for at dette verktøyet virker optimalt. Og det er også dette med temperaturforskjell mellom lekkasjeområdet og bakken. Så vinterhalvåret og sommerhalvåret vet vi at dette er et godt verktøy som fort kan gi oss svar på hvor feil ligger. Til sammenligning så brukte vi vel sist vi letet en lekkasje ganske mange dager på Finland ved hjelp av lytting og fotarbeid. Så veldig spennende og veldig interessant å jobbe litt videre med. Vi har flere tanker om hvordan vi kan effektivisere enda mer her, så det skal vi snakke litt om i 2021 selvfølgelig. Ja. Vi har brukt det på en del av bygdene våre som vi også vet vi har utfordringer med. Vi har ikke helt visst hvor utfordringene var, men så det ser her et utdrag fra radiohallen, så har vi ved hjelp av den droneteknologien kunnet plassere nøyaktig de områdene vi har feil. Som et eksempel så er radiohallen vår brukt veldig mye tid på taket. Det er stadig vekk lekkasjer på taket, så de reparerer, men dessverre ikke klarer å finne opphavet til. Ved hjelp av de infrarøde sensorene nå, så har vi plassert de områdene der vi ser fukt og fuktinntrengning ligger, og vi er nå i ferd med å utbedre skader som våre lapper på lenge, der vi nå ser at resultatet er at denne gangen virker. Så veldig mye, mye bra svar utifra sensorikken og verktøyene vi har brukt, noe som spart oss for fryktelig mye både synfaringer og tid, ikke minst på leiting av feil og mangler. De
sensorikkene som vi har tatt inn i prosjektet er egentlig delt inn i fire områder. Det ene er laserskanner, altså LIDAR, som på en måte vært mye brukt i forbindelse med kart og terrengmodeller. Den er på vei inn i prosjektet. Vi har brukt mye tid på den termiske biten, for der vet vi at vi får gevinster på bygningsmasser og flere andre områder. Vi skal se litt mer på den multispektrale sensoren. Jeg skal snakke litt om den etterpå, for den er ganske spennende i forhold til landbruk og så videre. Og den elektrooptiske, som alle kjenner, altså dette med kamera, skråfoto, standardiserte høyoppløselige bilder og så videre. Det er på en måte de fire hovedsensorene som ligger i prosjektet. Hvor står prosjektet i dag? Ser vi litt på de prosjektmålene og de tingene vi skal gjøre her, så er vi kommet ca. 60-70% ut i prosjektet. Vi skulle ønske det var litt lenger, men som sagt, det kom litt sent i gang, men vi har sett allerede store, flotte verdier av prosjektet så langt, og det er spennende å se hva vi kan oppnå når vi fortsetter dette. Så her ligger en liten oversikt over hva vi jobber med, og hva vi på en måte, hvor langt vi er kommet i prosjektet. Jeg skal ikke gå inn på detaljene her, det blir veldig teknisk. Ja, når det gjelder oppdragsstatus og leveransene, så har vi samlet det. Det er mye datafangst her. De ligger jo da i foreløpig en samlet liste over de prosjektene, og med datafangsten, 3D-modeller, alt som tilhører de, har vi nå tilgang til og kan hente ut alt ettersom hva vi trenger. Vi sitter også nå og jobber med utviklingen av et online programvare som på en måte skal være en software der vi har alle dataene enkelt tilgjengelig, enkelt til nedlastning, uten at det skal ta store ressursplasser. For de som kjenner dette med bildeoptikk og infrarød og sånn, så er det en utfordring med det, og det er at det er store datamengder. Den løsningen vi sitter og utvikler på nå er kjempespennende, og dette er noe som CG Labs ser på med en tanke på global marked. Dette er ikke kun for oss, men dette er et software som kan benyttes globalt. Vi er så heldige at vi samtidig har fått det på nynorsk, og bokmål og engelsk, så vi har en stor påvirkning inn i utviklingen, og det er kjekt. De lytter, og de hiver seg rundt og gir endringer og alt dette som vi kommenterer i prosjektet vårt. Ja, litt der vi kom fra det eksperimentelle til det som blir implementert i ny arbeidsmetodikk, altså hva vet vi allerede? Jo, vi er på en måte ferdige med mye av testingen innenfor dette som går på spesielt infrarøde sensorer og den biten der. Vi mener at termiske kontroller, ytre flate og bygg, det er en del av verktøyene vi bruker da når vi skal lage vedlikeholdsplaner og kartlegging av dem. Det gir oss en helt annen grad av datafangst enn tidligere. Både tanke med modeller, tegninger, og ikke minst at vi har en annen blikk på bygningen, med tanke på at vi ser også gjennom fasaden. Det er ikke lenger kun det ytre vi vurderer dette. Det vil også hjelpe oss å gjøre mer øremerket vedlikehold, noe som selvfølgelig med tanke på budsjettet og sparing og de tingene der, er særlig viktig. Så verktøyene vil nok skaffe oss veldig mange fordeler i forhold til de tradisjonelle arbeidsmetodikkene som har vært innenfor spesielt drift og vedlikehold. Ja, her kommer bygningsmodellering. Vi har også muligheten til å skanne bygninger innvendig. Det har jeg ikke sagt så mye om, men det ligger en plattform i dette her, der vi kan 3D-modelle hvert eneste rom, og på en måte ha en komplett bygningsdokumentasjon, der vi kan vandre inn i bygningene våre og se på både utforminger, kvalitet, det kan vurderes i forbindelse med opppussing, vedlikeholdsprogrammet, boligkontoret kan ha en visualisering av boligmassen som vi da eier og har. Mange spennende muligheter. Inspeksjonsfoto får mer detaljer, mer spissfindighet hvis det er det som trengs.
feilsøking, for vi hadde vært inne om dette med lekkasjesøk blant annet. Og ikke minst den visuelle informasjonen ut i anbudsarbeid, som gjør at på en måte både de som skal by på eventuelt anbud mot kommunen, har et bedre grunnlag, og forhåpentligvis da får vi bedre priser og riktigere priser. Det er mindre usikkerhetsfaktorer i anbudsdokumentasjon hvis vi tar an den med. Ja, i prosjektet så ser vi da at det er flere aktuelle områder som kobler seg på. Og her skal jeg faktisk få slippe Rune litt til ordet, for da at han har jo da hatt kontakt med mange av disse områdene. Jeg prøver å ha en overordnet blikk, men det blir mye drift og vedlikehold selvfølgelig, og vi jobber parallelt med også andre områder. Jeg vet at blant annet kultur har vært pålogget her, prosjekt har vært pålogget her, plan og analyse, og du kan få si litt om det, Rune. Ja, nå har du for så vidt sagt en del av det som jeg har sagt om dette, men det er klart at teknisk drift og vedlikehold har vært en driver, så dere også ser av de casene som er, eller de eksemplene som Kjetil har vist. Men vi har også hatt stor etterspørsel fra kultur, blant annet, plananalyse, litt dialog med kart. Så planlegger vi noen sånne tema- og fagsamlinger. For eksempel har vi tenkt å diskutere da med landbruk og skogbruk, da, under det miljø, blant annet når vi nå kommer til dette med såkalt multispektrale sensorer, man kommer litt tilbake til hva de kan finne. Næring har jo vært en pådriver i forhold til næringsfondene og sånne ting. Så jeg vet ikke om jeg skal si så mye, men dette er mer enn på å si en mulighetsstudie. Det er det vi ser vi kan ha nytte av, og så har vi, er vi ute etter å bygge opp eksempler og rett og slett se hvilke avdelinger kan ha stor nytte her, og hvilke avdelinger har mindre nytte i dette. Og så kan jeg jo også si at dette bildet her er jo også litt viktig, for det vil nok etter hvert være en ganske stor interesse i kommune-Norge for å se inn i dette prosjektet. Og da er det også viktig at vi har en ganske bra kompleksitet i servicespekteret, for kommunene er forskjellige. Og utifra spesielt topografi da, så vil det være litt ulikt da. Det er det jeg kan si foreløpig, så kan vi eventuelt komme tilbake til hvis det er noe. Ja. Jeg har lagt inn noen videosnutter for å vise også andre bruksområder. Vi har jo en del drikkevannskjelder rundt omkring, vatten, rent vannområde, som både flom og blokkeringer kan føre til at vi får ikke, da, ikke den bevegelsen i vannmassene som vi ønsker for å holde kvaliteten. Tidligere har jo det innebært at vi må gå og visuelt sjekke i ganske ulendt terreng over store avstander, der vi, hvis vi har mistanke om disse tingene. Her har vi også, skal prøve å sette i gang en liten filmknytt, brukt drone, der vi har fløget inn i de områdene som er veldig sånn ulent og vanskelig å bevege seg inn i. Vi snakker også en HMS-sak her, som gir oss veldig fort et svar på om det er utfordring i det området som må utbedres eller ikke. Og her også er absolutt droner en effektivisering og en kjempeverktøy for å gjøre det veldig mye mer effektivt enn hva vi har klart tidligere. I tillegg så ser vi også da at vi har dokumentasjon, altså visuell dokumentasjon, videodokumentasjon, som kan brukes i forbindelse med tilsynet i formattilsynet og andre, noe som også er veldig greit å ha i datafangsten, og et stort pluss. Så det var nå bare en liten snutt for å vise litt hva som er et område som er spennende å se på. Hvis jeg får stoppe denne videoen her igjen, så blir det bra. Sånn. Oi, nå hoppet jeg litt. Ja, det er også å koble på litt
dette med profilering og medvirkning fra plananalyse, der vet jeg at Virtu Labs har lagt en del sånne profileringsvideoer på disse 7 sentrene i Alver. De har på en måte lagt inn i de filmsnuttene beskrivelser av hvordan nærområdene ser ut, hva vi finner av helsestasjoner, kommunale veier, kirke og så videre. Et veldig godt visualisering og profileringsverktøy. Definitivt et av de mest vanlige områdene der en benytter droneteknologi i dag. Vi er nå kommet litt djupere enn den biten. Ja. Så dette som vi ser nå, det har forholdsvis lav innovasjonsgrad for å se det sånn. Ja. Men det er nå litt for å vise hvor droneteknologien og verktøyene har blitt brukt. Jeg har nok helt sikkert sett den i snutten her, så han er ikke lang, men jeg tar han med. Ja. Skal vi jobbe oss litt videre her nå? Ja, så er det dette med innvendige modeller. Det er nå bare for å vise et døme på det. Vi kan komplett modellere alle bygner våre innvendig. Det kan være med tanke på og vedlikeholdsprogrammet. Vi kan se på løsninger. Det kan være bruk i forbindelse med brann og redning, der en på en måte har en mye mer større muligheten til å planlegge en stor aksjon i et bygg der en faktisk vet hva som møter seg og vet hva de forskjellige rommene, dører, gangparti og så videre ser ut. Tidligere har jo for eksempel brann jobbet utifra kjennskap av bygner og plantegninger. Nå kan vi også visualisere det som et verktøy. Så der har brann vært litt koblet på. Jeg har ikke følt det prosjektet så tett, men jeg vet at jeg var veldig interessert i dag som et verktøy. Så jeg vil nå ta den også med. Ja, litt sånn studiebilde som viser litt detaljfotoene. Det er denne type kvalitet vi får ut, så det er veldig gode visualiseringsmodeller. Høy oppløsning med mulighet til å zoome inn på detaljnivå og så videre. Ja, 3D-modeller av bygg er det brukt mye til. Her ser vi Nordlandshallen og vi ser en bru. Det er klart at innenfor drift og vedlikehold så har vi en del pålegg av tilsynsmyndigheter og andre som vi skal oppfylle. Dette med inspeksjon av bruer. Tradisjonelt sett så er det vært gjort visuelt med bildedata og de tingene. Nå har vi muligheten til å samle de dataene, og der vi kan se en historisk utvikling. Da vil si hvis vi har en sprekkdannelse i en brukonstruksjon, så kan du på en måte legge de modellene opp på hverandre og se om det er utvikling i den over tid, for eksempel. Så det er en helt annen historisk dataarkivering vi sitter med. Sammen med oppmåling og prosjekt, droneteknologien i dag gjør jo det så bra at den kan gjøre veldig mye av oppmålingsarbeidet ved hjelp av droneteknologi. Nøyaktigheten på de sensorikkene vi bruker i dette prosjektet er ca. 1 cm nøyaktighet. Nå får du arrestere meg, Rune, hvis du bommer. Cirka. Dette er fra Knarvik-terminalen der, så er det 0,8 mm. Ja. I de modellene kan vi ta ut høydekurver, vi kan for eksempel se på målsetning av området inn i prosjektet i forhold til både presentere prosjektet eller diskutere løsninger. En kan også på en måte se litt på detaljer innenfor skråfoto, videoer av de områdene, noe som også gir en helt annen visualisering for prosjektgrupper for eksempel. Vi har en del utfordringer med fjellsikring. Det er ikke mye vi har kontroll på det meste, men det er jo på en måte å få kartlagt problemområdene
å følge med i utviklingen er også et kjempeverktøy. Vi ser her nå at ja, endring i en fjellformasjon i fjellklipper, det er noe som vi kan pitche opp ved hjelp av denne sensorikken og registrere størrelseanordning, bevegelse og så videre. Vi ser også et lite detaljfoto her av den brue som viser, som viser da at samtidig som vi flyger og 3D-modellerer, så får vi også det som vi kaller for inspeksjonsbildet, som en pluss i den datafangsten. Da vil si vi kan gå inn, hente ut detaljer på et problemområde og diskutere det i en faglig gruppe der vi kan nøyaktig vite hvor er dette problemet, hva vil det si. Vi kan målsette størrelseanordning og gjøre gode faglige vurderinger. Så innenfor inspeksjonsbiten også, kjempespennende. Ja, jeg skal bla litt grann. Ja, de har jo vært brukt i forbindelse med prosjektene, utbyggingsprosjektene. Her kan vi velge å følge et prosjekt og ha datafangst som viser utviklingen av prosjektet. Ukentlig, månedlig, alt dette hva en ønsker. Og da vil jeg si også historisk, hvis det er spørsmål om ting, så kan jeg gå tilbake igjen og bla seg tilbake i prosjektet om en ønsker det over tid. Masse muligheter. Kultur og oppvekst har vært involvert, vet jeg. De har, Virtual Labs har lagt disse videoene som viser dagsturhyttene, plasseringen av de. Der er det sånn at droneteknologien i lag med terrengmodeller gjør at du kan plassere de nøye inn i terrenget, som også gir en helt annen visualisering av hva betyr denne bygningen, eller denne hytta her, turhytta her, i landskapet. Absolutt noe som også gjør det nok lettere å forstå påvirkningen. Ja, så var det litt om 2021. Vi har litt planer i forhold til prosjektåret 2021. Der skal vi nå i gang med å teste noe som kalles for fixed-wing-drone. Det er droner som kartlegger veldig store områder på veldig kort tid. Typisk døme på dette her. Her ser du en fixed-wing som kan kartlegge 7x7 kilometer rimelig fort. Jeg vil tippe, Rune, du kan vel si litt om tidsperspektivet rundt det. Ja, dette vil være en flight på en time, drøyt. Ja. Måten en gjør det på er, jeg kan gå litt videre ifra, måten en gjør det på er at en flyger ved store områder i en sløyfe og rett og slett bombarderer det området med bilder. Så stitches sammen til en stor terrengmodell etterpå. Den terrengmodellen er også av høy kvalitet, med andre ord du kan gå ned og se på ganske bra detaljer i en ganske stor modell. Her viser et utdrag fra et tilsvarende prosjekt som jeg har gjort i Holmenkål. Ja, en annen sak som vi sitter og ser på, der finnes det et verktøy som er veldig kjent borte i Storbritannia, lite kjent i Norge. Jeg kjenner ikke til om noen bruker det, men det vil vi ha inn i prosjektet. Det er faktisk et verktøy som gjør at vi kan gå inn og altså rett og slett vurdere energien, energitap i bygget vårt. En kan også gå inn og ligge inn simulerte skifting av fasader, isolasjon, flerlagsvindu, og en kan også rekne ut hvor mye en sparer av energi over tid. Det vil si vi kan si da at vi kan se spesifikt på et bygg, og vi kan si da at okay, hvis vi skifter de og de vinduene, så vil energiforbruket i det bygget gå så og så mye ned. Det er et kjempespennende verktøy. Jeg har sett litt på det. Jeg har stor tro på at dette her kan være veldig nyttig. Men det gjenstår på en måte å ligge inn disse her norske standardene, norske kravene. Foreløpig finnes det kun med de britiske, så vidt jeg vet. Så her har vi en liten jobb å gjøre, og kan gi oss ganske mye spennende data i forhold til ja, forbedring av bygningsmassene våre, energimessig. Litt hvordan en laserskanning LIDAR, som vi skal i gang med i 2021, vil være. Da har vi laserpunkt, millioner av punkt som man samler opp på relativt kort tid. De kan en legge inn i modeller som ligger flere lag av terrenget på. Der en på en måte kan både hente ut biologiske faktorer, en kan hente ut terrengmodeller, og en kan hente ut drenering, vann. Ja, veldig, veldig spennende verktøy. Mykje brukt i landbruket i blant annet staten, vet jeg.
De multispektrale sensorene som ligger her, de har den evnen at du kan identifisere, rett og slett ta en verdi på en sykdom, og du kan lese hvor mye av avlingene, skogen eller andre ting har fått den sykdommen, eller soppart, bille og så videre. Utrolig spennende. Det er vel sånn, Rune, at du kan sitte i en, det du kaller for en biologisk identifikasjon? Ja, hver sånn biologisk forekomst eller organisk forekomst har en signatur som er spesiell. Det vil si at to forskjellige arter med barkubille, for eksempel. Nå håper jeg ikke det er noe stort problem her, da, men de har to ulike signaturer. Slik at dette i forhold til klassifisering for eksempel av arter, skogstyper, og i forhold til for eksempel har overvåket både rødlistearter og svartlister, ikke minst, så kan dette være et nyttig. Så dette er et av de temaene som vi ønsker å jobbe med landbruk og skog og miljø på, og ta i løpet av første kvartal, tenker vi, å diskutere dette med deg. Så dette er noe som vi tror kan være veldig interessant. Men ja, så det er et av de områdene vi ser på nå. Ja. Ja, det kommer et nytt regelverk som er på vei, som fører til at det har vært en endring i dette her med hvem og hvordan en kan føre i droner. Tidligere var det noe som heter R1, R2, R3 godkjenninger. De er det nå full fokus på i Europa rundt å standardisere og endre. Og den endringen i forhold til nye europeiske regelverk med nye og enda strengere krav er på vei inn. Så det er en del ting her som vi må passe på at vi har ivaretatt i prosjektet. Nå vet jeg at Rune og de som er vår droneselskap i dette tilfellet, de er veldig på ballen her og ligger godt foran de fleste selskapene i Norge når det gjelder å implantere dette. Ja. Så vil jeg bare nevne en sak. Vi har også som rett og slett en erfaring og en parallell til droneprosjektet innen drift og vedlikehold, sett at denne teknologien, denne tankesettet, måten vi har jobbet på, har også stor gevinst for oss med drone under vann, altså det som er benevnet som ROV-er. Der har vi drift og vedlikehold som erfaringsstart ut av dette prosjektet gått til anskaffelse av ferskvannsdrone, som gjør at vi nå kartlegger og sjekker både bassenganleggene våre, ferskvannskildene, selv. Vi har hatt folk på kurs, lært de opp, og hver gang vi dypper denne dronen her, så sparer vi veldig mye penger på sånn som det var gjort tidligere. Det var at vi kjøpte denne tjenesten hovedsakelig fra østlandske selskap, og veldig kostbart. Dette er også et krav i forhold til mattilsynet at vi skal gjennomføre. Vi har også gått videre, og så har vi anskaffet oss en drone nå som er for sjøvann, for vi vil ikke blande ferskvann og sjøvann. Og senest i går så gjorde vi en undersøkelse selv, der vi fant en stor lekkasje på den ene sjølinjen vår på Marøy. Tidligere har vi vært avhengig av dykkere og eksterne leverandører for å finne disse tingene her, og selvfølgelig igjen kostbart. Nå kan vi gjøre mye av den jobben selv, og er spennende også med tanke på utvikling av vårt eget driftspersonell, som nå får utvide horisontene og får nye verktøy for å gjøre en bedre jobb. Ja. Oi, nå hoppet jeg litt. Det var det jeg hadde. Jeg vil jo takke for at jeg og Rune fikk muligheten til å gi deg en statusoppdatering, så jeg sier takk for oss. Takk for det. Nå har vi noen som har tegnet seg til spørsmål. Yeah. Bare be om at de som ikke har ordet muter mikrofonen sin, så vi får ekko. Da har jeg først tegnet meg selv her.
Og spørsmålet mitt går rett og slett på dette med, altså det er jo et veldig spennende prosjekt, og du peker jo på allerede flere gevinster rundt dette her, og det er jo helt sikkert et, en vil bare oppdage flere og flere bruksområder, vil jeg tro, for denne typen teknologi, etter hvert som bruker det og utforsker det. Jeg rekner jo også med, jeg mener at det bare vist litt sist i forhold til en slags oppsummering eller oversikt rundt dette med gevinstrealiseringen av prosjektet, så jeg vet ikke om det er noe som dere har noe sånn faste målepunkt på, eller om det er noe som vil bli oppdatert ved prosjektets slutt. Jeg vil jo anta at det vil være fornuftig å ha det med jevne intervall i løpet av når prosjektet skrider fram. Så jeg vet ikke om du kunne sagt litt om det. Planen er å se hvert område isolert sett og sammenligne med gammel metodikk og ny metodikk, og se gevinstrealiseringene utifra det. Så det er på en måte en av de tingene som vi har målsetninger og følger nøye med. Det vil si at vi loggfører både gevinstene og involverer folk her, sånn at vi også ser det at det ikke bare er en gevinst som vi ser, men også de som har hatt andre metodikker eller tradisjonelle metodikker til å gjøre. Så da gjør vi hele veien, Stiv. Godt. Det var veldig spennende å sette noen oversikter på, kanskje på et litt senere tidspunkt også i utvalget. Da har jeg Øyvind Bratshaug, vær så god. Ja, dette her var kjempespennende. Jeg har satt her og smilt og sett på alle disse dronevariantene. Og for meg som har en historie i luftfartsmessig forhold, så er det jo kjempespesielt å se på. Men det jeg lurte på, hvordan, jeg ser jo det at vi holder på her nå å bygge en veldig spennende kompetansecocktail med ulike bruksområder, ulike erfaringer som dere bygger dere opp. Hvordan klarer vi å, eller hvordan tenker dere å holde og utvikle denne kompetansespekteret over tid? For jeg ser jo for meg at dere er i et løp fremover, sånn at når prosjektet nå gjerne går ut, hvordan klarer vi å komme videre og ta disse fruktene som dere nå har, og gjerne se fremover? Jeg kan gjerne si litt om det fra oss som leverandører, så ligger det i prosjektskapet at kommunen kan stå jo fritt til å bruke alle resultatene, og en intern kompetanseoppbygging i kommunen ser ikke vi på som noe problematisk, tvert imot veldig fordelaktig. Det betyr at det kan tenkes ulike modeller der en kan bygge opp kompetanse, sertifisere piloter. Nå ble det jo litt spesielle krav nå med de nye EASA-reglene som kommer. Så vi kommer til å være helt oppdatert der i løpet av kort tid. Da kan du tenke deg at dette kan skje på ulike måter i ulike faser. Kommunen kan kvalifisere egne piloter. De kan i en tidlig fase fly under våre operativsystem. Da har vi ansvaret for det. Det kan også tenke seg at kommunen vil søke sine egne på en måte rammevilkår og EASA-godkjenning. Altså det er jo Luftfartstilsynet da som godkjenner det. Det er holdningen fra vår side, og så må jo Kjetil da si på hvordan kommunen tenker rundt det. Jeg vil jo støtte meg til det Rune sier, og vi ser jo, som kjenner prosjektet godt nå, finnes jo en typisk todeling her, og det vil si at det er en del ting som vi på sikt kommer til å gjøre selv, men det er også en del ting som berører et lovverk som er så kompleks at vi må gjøre en nøye vurdering på om vi skal bruke tid og kurse opp folk. Jeg har jobbet litt innenfor dette selv, så jeg kjenner jo godt den utfordringen da kan bringe med seg. Men det er en evaluering som løpende. I tillegg så har vi hele prosjektet vært veldig opptatt av å inkludere og engasjere vår stab, altså det vil si driftspersonell og andre, som de har en direkte eierskap til prosjektene, og ser dette her også som en viktig kompetanseutvikling. Jeg nevnte jo denne ROV-en under vann, som vi har bestemt nå som på grunn av en annen lovgivning og så videre. Der har vi lært opp eget personell nå, men det er så tett knyttet til dette innovasjonsprosjektet, både måten en filmer, lager 3D-modell og alle de tingene, at dette henger i lag med en rød tråd. Så vi er veldig opptatt av å
gir en faglig vurdering på at ja, en god del av dette her kommer vi på sikt og jobber internt med selv, men samtidig så er det noe med lovgivning her som vi må ta en nøye beslutning på om vi skal tørre å bevege oss inn på. Veldig spennende, og denne fiksvindronen, den så jo veldig interessant ut når dere kom med den. Vi kan gi et lite varsel til dere når den er på plass, så kan vi kjøre en sånn demonstrasjon. Så den blir veldig spennende, blant annet. Og den kommer jo både med fotogrammetri og med ulike sensorer da. Og så bare litt til dette med regulativet da, altså operasjonsmanualen vår er omtrent på størrelse med et middels helikopterselskap. Så det er forholdsvis omfattende. Hvis du har luftfart på bakgrunn, så kjenner du litt til dokumentasjonskravene og ikke minst risikoanalysene. Men dette er jo ting som, i dette tilfellet så har jo Kjetil allerede en del kompetanse fra før, men her jobber vi med kompetanseoverføring. Og jeg liker å bruke modellen som de som har jobbet fra olje og gass, altså med integrerte team, altså med dele alt med lærere, og det er på en måte en del av metodikken vår da. Vær så god, Mabel Hansen. Du må slå på mikrofonen din, så vi hører deg godt. Ja, nei, jeg synes jo også dette her var veldig spennende å høre på. Men mitt spørsmål, det kom egentlig ganske tidlig da dere kartlegger la de der boligene på helt i begynnelsen. Jeg husker ikke hvor det var henne da, men det som jeg tenkte på der, altså da snakket du jo om vedlikehold og sånt, det å avdekke tilstanden til bygget og sånt. Og det å skaffe kunnskap om potensielle farer, sant, senere. Og da tenkte jeg på dette her med brannvesenet. Fordi at brannvesenet har jo egentlig gjennom sitt arbeid ganske god kompetanse om bygg. Og hva utgjør brannfare og sånt. Og her, noen av folk skal bo hjemme lenger, sant? Det er jo, en skal jo ikke på institusjon, skal en jo bo i boligen sin. Så dette her med å kunne jobbe for å trygge folk sine boliger, da kan jo kommunale boliger være et testobjekt, men er det noen måter du kunne brukt det på å avdekke om der er... Ja, brannfarlige bygg om det, og forebygge at det der skal skje sånne ting. Jeg vet ikke om jeg klarer å uttrykke det godt nok her, altså. Det var det ene, fordi at det ville ha hatt både store betydninger økonomisk og velferdsmessig. Ja. Ja, det kan jeg utdype litt. Når det har gjeldt akkurat dette med brannsikring av droner, så er det en ganske kjent og anvendelig sak som blir brukt der allerede i dag. Kommunen, så vidt jeg vet, har ikke brukt dette som et verktøy, men den finner den veldig mye brukt i industrien og offshore-næringen. Og det er såkalte håndholdte infrarøde sensorer, så den går rundt i bygningsmassen, så vil pitche opp, fange opp, altså varmgang i sikringsskap, altså alle sånne potensielle tennkilder. Det er nok ikke en del av prosjektet, men bør være kanskje en del av de verktøyene vi har i den normale driften. Selvfølgelig krever det litt investeringer, men de sensorikkene begynte å bli fornuftige priser på. Absolutt et verktøy som gjør at vi kan ha en bedre gjennomgang av en bolig i forhold til trygging av brann. Mens droneteknologien og innovasjonsprosjektet vil fange opp for eksempel inntakskabler, altså ting på utsiden av bygget som har tilsvarende feil. Så ja, du vil få en gevinst der med å kombinere litt tradisjonelt og litt innovasjon.
Hvis det var et svar, ja. Ja. Takk. Vær så god, Yngve. Hold dere. Ja. Ja, det var to spørsmål. Det ene var om de sensorene, at de kan måle hvis du er på, finne ut hvor dypt det er før en treffer fast fjell på en mark, for eksempel. Det var det ene spørsmålet. Og så neste spørsmål, men det er noe i så fall litt frem i tid, om det kan være muligheter for at det kan tilbys tjenester til det private, når dette er kommet i orden da. Ja, hvis jeg skal svare først på spørsmål 1, så er det sånn at når det gjelder dette med terreng og lesing av terrenget, så er det den LIDAR-skanneren som er det beste virkningsmiddelet. Den vil ikke lese under overflaten. Da vil jeg si at lasersignalene, de stopper når de treffer bakkenivå. De vil selvfølgelig penetrere gras og de tingene, men når du treffer bakkenivået, så vil du ikke kunne trenge djupere og se akkurat det du spør om. Der finnes det noe som heter georadarer, som brukes i dag veldig mye innenfor arkeologi og så videre. Men det er bakkerelaterte sensorer, det vil si de ikke luftbårende. Når det gjelder andre spørsmålet, vi har vel egentlig ikke vurdert det. Altså i forhold til private markedet, det har vel ikke vært en del av prosjektet så langt. Men spennende tanke, kanskje vi må gjøre en diskusjon rundt det. I administrativt, da vet jeg ikke. Jeg kan bare nevne da at det er et sånt fagfelt som ligger i grenseland mellom privat og offentlig, det vil jo være en byggesak. Ja. Der kan du si der utbygger vil ha dokumentasjonskrav og kostnad. Så det kan jo være en sak som vi vil kunne diskutere med Cyril og de der, men rent prinsipielt så har det ikke vært noe tema, men det er en interessant problemstilling. Takk for det. Da er vi kommet til enden av talerlisten, så da tror jeg vi sier takk for fyldig og god orientering, og så har vi jo en sak på sakskartet i forhold til organisering og de midlene som ble tildelt og om utvalget her skal være referansegrupper for prosjektet, så vi rekner jo med at vi kommer til å få jevnlige orienteringer fremover om hvordan dette her utvikler seg. Tusen takk skal dere ha. Da tenker jeg vi trenger å ta en liten pause for litt beinstrekk og sånt. Nå har vi holdt på en god økt, så jeg tenker vi tar pause nå frem til 14:00.